Velkommen til podcasten Villmarksliv. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør I bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. Og jeg Dag Kjelsås, og har jobbet sammen med deg I mange år, Knut. Ja. I dag så skal vi lage en episode I serien Villmarksrådet Dag. Vi er jo allvitende. Vi er to gamle ugler som sitter vaglet opp og har absorbert alt av kunnskap I løpet av vår livstid. Snakk for deg selv. Nei, fra spøk til alvor, vi har altså en spalt som vi kaller Villmarksrådet. Det er hentet fra bladet Villmarksliv, hvor en rekke av våre fremragende medarbeidere, spesialister, sparer på spørsmål om alt fra dyreliv til jakt og fiske. Det Tom Shandy, det Jon Arne Tungen, det er Arne Hamarsland, Andreas Næristorp, og det deg I dag. Ikke minst. Dette høres bra ut, Knut, men det betyr at vi nå leser opp spørsmål som vi har fått eller hørt eller kommet over, og så skal vi svare annen gang, kanskje? Det gjør vi. Da starter vi med et spørsmål rundt smergel eller slipestein, og spørsmålet lyder som følger. Jeg har en gammel onkel som sverger til smergelskiven når knivene skal slipes. Han mener de blir vel så skarpe som med slipestein, og I tillegg går det mye raskere. At eggen har kraftige sliperiller etter en tur på smergelskiva gjør etter det han sier at kniven skjærer bedre enn en helt slett egg. Nå har han tilbudt seg å slipe jaktknivene mine, så jeg skal få se hvor skarpe det blir, men jeg I tvil om dette lurt. Hva ville dere gjort? Ja, Knut, altså det ikke noe tvil om at det går veldig raskt å slipe en kniv eller øks på smergel. Den går rasende fort rundt og griper inn I stålet og sliper det fort ned. Ja. Men det et kjempeproblem, og det at det utvikles varme. Allerede ved 150 grader så ødelegges, eller begynner herdingen å ødelegges, og knivblad som du vet, de herda ja. Ved visse temperaturer for at de skal ha den spensten og styrken som må til. Så hvis du holder kniven lenge på smergeren, så ser du faktisk at eggen begynner å bli svart, fordi Akkurat. Det blir så varmt. Akkurat. Og da har du ødelagt eggen mer eller mindre. Ok. Så jeg vil absolutt ikke anbefale å sende bort jaktknivene for sliping på smerger. Nei. At du opplever at knivene kanskje kan virke ekstra skarpe, det består I at du, skal vi si det populistisk, at det blir en slags sag. Ja, for det blir sånn spon nærmest ja, på siden av eggen der. Litt slags rillere på en måte. Nettopp. Og du vet jo at en brødkniv for eksempel skjærer mye bedre I brød enn en helt vanlig, men skarp kniv. Ja. Fordi du sager litt grann da. Men I utgangspunktet så ikke det bra til annet enn hvis du skal kutte tauverk for eksempel da. Nei. Da det effektivt. Nettopp. Men til slakting for eksempel, eller vanlig spikking, så det veldig greit å ha en kniv som sylskarp, men med jevn slip. Nettopp. Så her det problemet rett og slett at smergeren ødelegger herdingen på kniven, så det skal man være svært varsom med. Ja. Mm. Så det din tur med spørsmål, Knut. Ok. Hodeskudd forsvarlig? Sist høst kom jeg opp I en diskusjon med en av de nye gutta på jaktlaget, skriver innsenderen. Ja. Da vi kom frem til fallet, så vi at ungdyret var skutt I hodet, ikke med hjerte- eller lungeskudd. Jeg påpekte at dette likte jeg dårlig. Selv om slaktet var veldig fint, medførte dette skuddet økt risiko for skadeskyting og ettersøk, noe jeg var veldig lite interessert I. Men ungdommen ga seg ikke. Han mente at holdet på
på knappe 50 meter, en elg som stod dørgende stille, og at han hadde børsa I anlegg, gjorde dette til et sikkert skudd. Hva rett? Og det lov å tenke sånn, Knut? Ja, det jo det et interessant spørsmål. Fordi det diskuteres jo fra tid til annen. Og altså viltloven, det krever at viltet avlives uten fare for unødig lidelse. Jaktutøvelse, hvis du jakter sånn at det medfører økt fare for skarskyting, den vil fort komme I kategorien inhuman jakt, og det vil være et brudd på viltloven. Og selv, jeg tenker som mangeårig storviltjeger, selv om både avstand og anlegg gjør at hodeskuddet virker sikkert, så skal det altså nesten ingenting, altså et insekt som passerer elgen eller hjorten for eksempel, eller rein, eller en lyd, så det nok til at viltet kaster på hodet, eller beveger litt på seg. Og det jo ikke mange centimeter det skal bevege på hodet før det går fra å være et drepende skudd til å bli en stygg skadeskyting. På 50 meter så det jo begrenset hvor lang tid kula bruker, men hvis vi hadde sagt 150 meter så det jo faktisk en 10 kula I lufta hvor det dyret kan flytte ganske brått på seg, og det innebærer mye forflytting. Ja, ja. Så altså, det foreligger jo til og med en rettslig avgjørelse på dette, og vedkommende ble frikjent, og det finnes også jurister, flinke jurister, som mener at det man kan ikke kategorisk si at det ulovlig, men det jeg vil si som storviltjeger og rifleger, det jeg ville aldri drømt om det. Jeg synes ingen skal gjøre det. Det et, hvordan man enn snur og vender på det, det et mye, mye mer usikkert skudd enn et skudd sentralt I lunge- og hjerteregion, eller I bogen på dyret, som vi sier. Mm. Det der du skal skyte. Ja. Jeg vil si ikke skyt I hodet, punktum. Det bra at du sier det. Du ikke uenig? Jeg så enig med deg som du får. Nei, men altså det, hvis vi drar det litt videre. Hvis du har den innstillingen at du bare skal skyte I lunge-hjerteregionen, så slipper du problemstillingen med å tenke, det et strå I veien? Ja. Da kan det skje noe. Ja. Hvis det litt lengre hold, det vind her? Det skal så lite til før du treffer for eksempel I kanten av skallen, ja. Sånn at dyret kanskje detter ned, men reiser seg fort og løper skadd videre, eller I kjeven. Ja. Uff. Ja, ja. Nei. Vårt helt entydige svar nei. Det går vi ikke for. Bra. Okay. Vi skal fra jakt til fiske vi. Du har jo fisket I en mannsalderdag, og du en av de svært få jeg vet om som faktisk klarer å få en fisk I et badekar. Oi! Skal nesten ikke noe til. Men denne gangen så tema napp uten fangst, og spørsmålet fra innsenderen går som følger. På en del fisketurer opplever jeg at ørreten napper I sluken, men uten å bli sittende fast. Hva kan gjøres for å få bedre resultatet, spør innsenderen. Ja, det kan nok gjøres ganske mye hvis du villig til endring. Altså, at fisken treg, det opplever vi dessverre ganske ofte, men det skal være en utfordring I det her også. Og det hadde ikke vært noe gøy hvis fisken alltid beit. Men noen ganger så må vi altså endre på det vi holder på med, Og det kan være, for eksempel, hvis han går og napper I sluken, men bare henger så vidt fast og ofte ikke fast, så kan vi forlenge avstanden mellom kroken og sluken litt. Ok. Vi kan sette på en liten mark. Vi kan eventuelt ha en senebit imellom og henge en flue I enden. Altså prøve nye ting. For hvis det sånn at det stadig napper, så det noe som feil. Ja, for han interessert, men ikke interessert nok. Ja, og vi har jo også sett at fisken bare går og dytter på sluken, og hvorfor gjør det? Jo, kanskje det feil farve på sluken, altså at det gir ikke fisken den impulsen som skal til. Mm. Kanskje det feil form. Så det å endre fiskemetode, bytte sluk, bytte farge, kanskje gå ned I størrelse, det kan hjelpe. Ok.
Men så kan det være at vi faktisk fortsatt opplever at fisken ikke tar noe særlig, og da bør en, hvis du fisker bare med haspel og spinn, så kan du for eksempel da prøve fluedupp, altså fiske bare med flue, en dupp foran som hjelper deg til å få ut flua. Det kan være at fisken vaker, at han tar insekter eller nymfer, men han tar ikke større byttedyr. Med andre ord, du har en verktøykasse som du bruker, og i den ligger det masse forskjellige erfaringer og elementer som gjør at du er villig til å endre. Så endring er et stikkord i forbindelse med det at du har på fisk, men, eller er borte i fisk, men ikke får den. Ok. Skarpe kroker, slip krokene, det kan være å ta sløve kroker rett og slett. Og det kan også være at du bør altså, gå så langt unna det du holder på med, at du for eksempel bytter fra sluk til en liten mormyska. Altså, fisken tar ofte veldig små ting når den lever i vannet. Hvorfor ikke da gå ned på størrelsen? Så mitt forslag er endring, rett og slett. Variasjon i fiske? Ja. Neste spørsmål, Knut. Og nå dreier det seg om mårhund. Mårhund, ja. Her er følgende spørsmål. Kjørte nylig oppover Østerdalen en tidlig morgen, da et revestort dyr krysset veien like foran bilen. Jeg så ikke dyret godt, bare et sekund eller to, men rakk å konstatere at det ikke var rev. Til det var halen for lite markant. Fargen var grålig eller brun. Jeg er ganske sikker på at det ikke var grevling, for den er jo ganske karakteristisk i mønstret. Har derfor tenkt at det kunne være mårhund, som jo visstnok er i ferd med å erobre landet. Hva tror dere? Ja, erobre landet, det er nok å ta i, for altså, totalt sett så er det veldig, veldig få observasjoner av mårhund her i landet. Og de, hovedsakelig er de vi har sett, det har jo vært streifdyr nordpå som har kommet fra Finland eller Sverige. Og mårdyret, den er jo, altså mårhund, er jo sterkt uønsket og kan skytes hele året. Så hvis du med rimelig sikkerhet mener at du har observert en mårhund, så bør du jo undersøkes nærmere og kontakte lokale viltnemnda eller SNO. Men det må du da gjøre med en gang du har sett. Med en gang, ja, for de vandrer jo. Men altså ut fra de opplysningene som foreligger her, så er det jo vanskelig å fastslå noe da. Jeg tenker det er nærliggende å tro det kunne være grevling, for det er jo ikke alltid du ser de mørke eller lyse feltene foran grevlingen så tydelig, og spesielt ikke dårlig lys da. Men hvis innsenderne mener at både rev og grevling kan utelukkes, så står det jo fremdeles både oter og bever igjen, som mer sannsynlig, tenker jeg, blant ville dyr enn mårhund. Ja. Oteren er jo relativt slank og mørk, og beveren har jo sin spesielle hale, da, hvis du rekker å observere den. Men både bever og oter kan bevege seg ganske langt fra land. Det er ikke sånn at de er helt, at du er nødt til å ferdes langs elv for å se dem. Og de kan godt krysse vei. Og så er det selvfølgelig også en mulighet for at det kan ha vært en stor katt, eller en bikkje for den saks skyld. Så basert på det innsenderen skriver, så er det er vanskelig å konkludere her, men rent sånn statistisk, så er sjansen for at han skulle ha sett en morgen er ikke så veldig stor. Nei. Det må vi si. Ok. Da er vi over på et spørsmål fra en som fryser fordi varmeposen ikke funker. Det lyder som følger. Jeg er en del ute på hundekurs i den kalde årstiden. Da er det upraktisk med de aller største termostøvlene, så jeg bruker vanlige jaktstøvler. Problemet er at når vi står stille, slår kulda opp fra snøen isen opp gjennom såren, og jeg blir iskald på føttene. For å få litt varme har jeg prøvd å putte engangshånd eller fotvarmere ned i støvlene, men dette fungerer dårlig. De blir knapt lunkne. Er det fordi jeg har kjøpt for dårlig kvalitet, eller tåler de ikke lagring, disse termostøvlene, spør innsenderen. Ja, det er nok en del mennesker som har kanskje hatt noen ganger dårlig erfaring med sånne varmeposer.
de inneholder jo en kjemisk blanding, og det skjer en reaksjon når det kommer til luft, for de må ha luft for å, skal vi si, forbrenne og skape varme. Og når du åpner denne lukka plasten som de ligger i, så starter den prosessen. Men den må altså komme i gang. Ah. Så det liksom å fyre i en kald vedom, du må ha oppfyringsmateriale først. Og posene trenger faktisk både luft og helst litt varme, hvis det er veldig kaldt, for å komme i gang. Posene inneholder også vann, som brukes i denne forbrenningsprosessen. Så hvis det er frosne, så har vi også et problem. Ah. Så det som lønner seg, er nok å riste posen godt først, og blande det som er inni, og få til luft, og så helst faktisk varme opp posen litt på forhånd, putte den under armen innenfor skjorta, eller hvis hendene er varme, da. Ok. Holde rundt den, så du kjenner at prosessen setter i gang. Du må hjelpe prosessen i gang, ja, altså. Ja, faktisk. Og jeg har jo opplevd at jeg ikke får i gang prosessen, fordi det er så kaldt og vanskelig å tilføre noe varme. Ok. Men så, hvis det er han, eller den personen som spør her, vil jo varme beina, og da har du det problemet at hvis du putter posen i nederst i støveren og tar beina oppi, så kan det bli helt for lite luft, eller nesten tomt for luft. Akkurat. Så litt romslige støvler, og at du kanskje kipper litt med støvlene eller beveger beina, kan være en tanke her. Nå. Så gå litt og prøv å få til luftsirkulasjon rundt posene. Det er det rådet du kanskje da må henge deg fast i. Nå. Ja. Ok, vi går over til bål på tur, og det er hyggelig, Knut. Bål er gøy. Her et spørsmål om det. Familien liker å lage bål på tur, og vi koser oss når ilden gir varme til frosne fingre og kropper. Noe som dessverre ødelegger i mange tilfeller, er at sur røyk slår inn mot oss nesten uansett hvordan vi lager bålet. Hvilken tresort bør velges til ved, og hva kan gjøres for at det ikke skal ryke? Ja, altså vanligvis så har vi jo valget mellom å samle ved fra bjørk, gran eller furu. Granven, den ryker lite, men gnistrer derimot. Furuven gir litt sånn feitere røyk, avhengig av hvor mye tydelig det er inn. Bjørkeven, der er det særlig barken som utvikler røyk, og det som oftest da fører til ekstra røyk, det er jo at veden ikke er tørr. Fuktig ved, det gir sånn sur og guffen røyk, og så sånn at som en hovedregel da, så bør det jo brukes noe energi på å finne tørr ved, tørrkvist. Og har du med sag og øks, så vil det beste være å leite etter litt store sånne tørrstammer som sages opp eller deles, og ta av barken hvis den er fuktig. Mm. Uansett så vil det ryke mer eller mindre fra et bål, da, og røyken kan avledes noe ved å bygge opp en levegg av stein. Ild og røyk vil da på en måte sånn stryke opp langs denne leveggen. Og så er det er jo, noen av oss har jo erfart at uansett hvor vi setter oss, så kommer røyken dit. Det er ikke så mye fjort noe mer. Ja, nei, det er nok sant. Men du er nok inne på de to viktige tingene, nemlig at fuktighet, det skaper røyk, og så er det valg av, ikke velg tyre hvis du ikke vil ha røyk, for den ryker feit røyka. Ja, ja. Og så er det klart, det er jo opplagt, da, men vedkommende må jo også ta hensyn til vindretningen da, når du plasserer bålet på seg selv i forhold. All right, her er snadder for deg i dag. Det handler om et godt ørretvann. Og det spørsmålet lyder som følger. For noen år siden leste jeg en sak i Villmarksliv, der dere skrev at det var usedvanlig bra ørretvann på Jæren. Selv bor jeg i Stavanger, og jeg har fisket i disse områdene i rundt 60 år. Men jeg må innrømme at jeg ikke vet om noen ørretvann som er usedvanlig bra. Hva definerer dere som et usedvanlig godt ørretvann? Ja, jeg tror fiskere har nok forskjellige mål her. Mm. Min erfaring er at et godt ørretvann
enten gir relativt mye fisk I det jeg kan kalle pen størrelse. Hva det I dine øyne, Dag? Pen størrelse, tenker jeg for min del, det ja, si 300-400 gram og opp imot kiloen. Ja. Den andre muligheten at det mulighet til å få stor fisk, og da snakker vi fisk over kiloen. Det ørret jeg snakker om nå da. Ja. Ja. Men erfaringen etter å ha snakket med mange sportsfiskere at det faktisk I jernområdet som det henvises til her, finnes vann med veldig fin og til dels stor fisk. Men vi vet jo det at vi kan jo fiske et liv I et vann med stor fisk uten nødvendigvis å få den. Ja, ja. For det naturen nå en gang sånn at det få store fisker. Så det går litt på erfaring og hva du regner som et bra vann da. Mm. Jeg har ikke fått fisk I det området på, jeg tror den største jeg har fått veide 970 gram eller et eller annet sånt. Men når det gjelder spørsmålet om å røpe navnene på vannet da, ja. eller vannene, ja. Så har jeg et prinsipp. Jeg røper ikke navn på et vann hvor jeg vet at mange etterpå vil fiske, og at vannet ikke tåler hardt fiske. Det lite, eller det en bestand som rett og slett ikke tåler å bli fisket hardt på. Mm, mm. Noen slipper jo selvfølgelig fisken ut igjen, og noen tar den hjem. Mm. Men så det kanskje en garnfisker som får grei på det, som skal fylle fryseren både sin egen og naboen sin, og da det på en måte slutt. Mm. Så det har ikke noe med å holde på en hemmelighet for å ha nytte av det selv, men det har noe med hensynet til, ikke minst grunneieren som eier vannet, mm. og til andre fiskere som har dette vannet. Så jeg røper ikke I dette tilfellet her noe navn på noe vann, altså. Nei, men det der det jo ikke akkurat det han spør om, men det en interessant diskusjon, for det der jo liksom policy vi har hatt I Villmarkslivet I mange år. Det at vi røper, og det, har ikke, det som du sier, det ikke fordi vi skal sitte på hemmeligheten, men hvis det et lite sårbart vann eller vassdrag, så vi veldig forsiktige. Hvis vi snakker om Mjøsa, så det noe helt annet. Men at vi forsiktige med å fortelle konkret navn på fiskeplasser hvis det lite og sårbart. Ja, det en blanding av det. Altså, du må forholde deg til at du skal være ordreit mot andre fiskere som kanskje ikke har så mye erfaring og hjelpe dem, men også da hensynet til ikke minst det biologiske her, mm. at tåler vannet, at det blir fisket hardt. For det jo sånn da, at hvis 3-4 stykker vet om et bra fiskevann, så skal de fortelle det til 2 stykker mot at de lover å holde kjeft, som, mm. som da igjen forteller det til 2-3 andre, og så har du det gående. Ja. Så jeg holdt på å si dessverre, så det sånn at en del vann såkalt hemmelig. Mm. Mm. Men det jo litt sport I det å finne nye vann da. Ja. Ok, over til noe annet. Ingen av oss liker å fryse på hendene, Knut. Her et spørsmål fra en frossenpinn. Tidlig I våres var jeg på havfiske med stang etter skrei med en leid 17-fots båt under ganske kjølige forhold, og det ble mye fisk. Jeg prøvde et par typer votter og vanter, men ble uansett våt og kald. Fordi det ble mye klin med håndtering av fisk, var yttervotter med ullvotter inni tross alt best, selv om jeg ble våt. Jeg har sett fiskere som bruker profesjonelle vanntette handsker, som antagelig fora, men ganske sikker på at dette ikke varmt nok for meg, da jeg en frysepinn. Mottar gjerne tips rundt dette temaet. Ja, og det vet vi jo noen hver at når du fisker på sjøen eller I fjorden vinterstid, så blir det kaldt. Og hvis du skal håndtere ei fiskesnelle, så må jo votter eller handsker være... Først og fremst må det være myke nok og formet slik at det mulig å håndtere utstyret. Tradisjonelt så har jo yrkesfiskerne brukt tova ullvotter, for ulla har jo den velsignede egenskapen at de holder jo brukbart på varmen selv om de gjennomvått. Mm-hmm. Men jeg tenker at siden innsenderens ytter- og innervotter fungerer rimelig bra, så vil jeg foreslå at han trer en tynn plastpose utenpå innervottene.
Ja, for da holder de seg tørre. Da holder de seg tørre, og de utette yttervåta, da, de blir våte, mens innevåten holder seg tørre. Og tilsvarende prinsipp, det kan man jo med fordel også bruke på føttene. Det fås dessuten både neoprenhandsker og vanntette våtter, og vanntente yttervåtter som kan kombineres med gode innevåtter. Jeg ville sjekke av butikker eller nettbutikker som har fjellutstyr, eller hos dem som har spesialisert seg på utstyr for profesjonelle fiskere. Ja, og her er det en løsning. Det finnes utstyr og som du da må tilpasse rett og slett den situasjonen du har. Hvis du skal drive med en type fiske hvor du ikke har følelse med det du holder på med, fordi våtene er for tjukke, så er det jo ikke noe hjelp i at du holder deg varm. Nei. Vi skal holde oss i det våte element vi er i dag, og dette er igjen et spørsmål om fiske, nå om strekk i fiskescene. Og det lyder som følger. Jeg liker å fiske både i ferskvann og saltvann. På en av turene til kysten begynte en av de andre i båten å glise da han så meg slippe ut 100 meter 040-scene mens jeg dro snøret opp og ned en liten meter i hvert rykk. Jeg spurte hvorfor han gliste av fiskinga mi, og fikk til svar at hvis jeg gjorde dette for å trene armene, var det for så vidt greit. Men hvis jeg trodde dette fikk pilken i enden av snøret til å fiske bedre, fikk jeg tro om igjen. Til det var bevegelsen for liten og snøret for elastisk. Kan dette stemme, og hva skal jeg i så fall gjøre? For det må da være en fordel at det er litt liv i pilken, spør vedkommende. Det er absolutt en fordel at det er liv i pilken hvis du for eksempel fisker torsk. Han kompisen har nok rett i mye av det han sier, nemlig at sener strekker seg veldig mye hvis du har fiske på 50 meter for eksempel. Mm. Og en tung pilk i enden. Hvis du napper det skikkelig, så tror du kanskje at pilken løfter seg like fort der nede, men den bare siger oppover, fordi det strekker seg. Sena strekker seg. Akkurat. Det ble gjort en test der monofilamentsena ble belastet med 30-50% av bruddstyrken, og sena strakk seg fra 14-20%. Oi. Og det ble ganske mye. Så med andre ord, hvis du pilker med sene og tung pilk og har mye sene ute, så må du tenke annerledes enn at pilken flytter seg like fort som stangtuppen. Og løsningen er for så vidt, den kan være litt dyr, men den er enkel. Det er å skifte fra sene til multifilament, som jo er spunnet eller tunnet sene, ikke sene, men snøret av mange små fiber som ikke strekker seg. Ah, den har ikke strekk, altså. Nei, det er helt minimalt med strekk. Ah. Du kan faktisk kjenne fisken biter selv om du har ute 150 meter. Du føler det ganske godt på stangtuppen. Og da er vi i en helt annen situasjon. Napper du med det, så flytter pilken seg. Akkurat. Og da har du naturligvis en helt annen grad av følsomhet i forhold til hva som skjer der nede også. Ja. Og så har det en annen fordel. Det er at denne multiscena, nei, nå sier jeg sene, lina vil jeg kalle det, ja. Den er tynnere enn sene i forhold til styrken. Den skjærer lettere gjennom vannet, og du får mer på snella, så den har veldig mange fordeler. Mm. Så ulempen er at den kan slites da mot skarpe kanter på steiner eller kanskje båten, så vær litt forsiktig med det, og bruk en fortom mellom denne lina og pilken på et par meter med vanlig sene. Akkurat. Så mitt råd er at du rett og slett skifter snøret på snella. Mm. Ja, nå, Knut, et spørsmål om lang drektighet. Jeg er en ivrig rådyrjeger. Rådyrets brunsttid er i juli-august, men kjene kommer ikke til verden før i mai-juni neste år. Mm. Mm. Det er en svært lang drektighetstid, omtrent like lang som hos mennesker. Hva er det som skjer? Ja, det er et godt spørsmål. Fordi rådyrkje trenger jo ikke så lang tid på selve fosterutviklingen. Det som skjer nemlig er at rådyret har noe som kalles for forsinket fosterutvikling eller forsinket implantasjon.
Det betyr at det befruktet egget ikke fester seg til roas livmorvegg for mange måneder senere. Og da først starter utviklingen av fosteret. Hvis egget skulle starte utviklingen umiddelbart, så ville jo kjea komme til verden på et veldig ugunstig tidspunkt, sånn vinterstid. Med en forsinket fosterutvikling, så starter først veksten av fosteret, slik at det timet opp mot vår og forsommer. Mm. Og det en gunstig tidspunkt å føde på, for det er akkurat den tida hvor naturen bugner over fristende mat som fullt av næringsstoffer og verdifull for dyra. Ja. Så dette er denne forsinka utviklingen rett og slett en sånn tilpassning som gjort for at fødselen skal skje når forholdene gunstigst mulig for nedkomsten. Naturen fint innrettet, Knut. Helt, helt utrolig. Og det synes jeg var en veldig, veldig vakker avslutning dag på denne utgaven av Villmarksrådet. Så da tenker jeg at nå har jo vi gitt en rekke fremragende svar som gjør folk veldig, veldig godt i stand til å takle livet. Så da tror jeg vi egentlig bare ønsker en god uke. Da sier vi ut i skogen og opp i trærne.